Seks dager etter at venninnen falt i døden, blir Tina stadig sikrere på at noe er galt. Hun tar saken i egne hender. Meg og mammaen min, vi bestemte oss for å gå den ruta som Linn og politimannen hadde gått den natta. Og gikk og kikket langs veien og om vi kunne se et eller annet som tydet på at det hadde skjedd et eller annet. Da. Og så endte vi opp bort ved Brotorvet, og så ser vi kamera på veggen. Politimannen har forklart at han og Linn gikk hit til kjøpesenteret ved Breviksbrua natten før hun ble funnet død. Så kameraene kan ha fanget opp bilder av de to. Tina vet at de fleste overvåkningsvideoer slettes automatisk etter 7 dager, og skjønner at hun bare har noen timer på seg før viktige bevis kan bli borte for alltid. Så går jeg inn først på den ene matbutikken, for det var liksom på den veggen kameraet var, da, så jeg tenkte at de kanskje har noe med kameraene å gjøre. Og det forteller at det har de ikke, det er vekterne på senteret som har. Og så når jeg går ut av matbutikken, så står det en vekter rett foran meg. Så jeg går rett bort til han og forklarer situasjonen om at jeg har ei jeg kjenner som har blitt funnet død på Sandøya, og om jeg kunne se på de overvåkningsvideoene de hadde. Og det fikk jeg lov til. På kamera så ser jeg jo biler i rundkjøringa og som kjører ut mot Langsund, og biler som kjører opp mot brua og rundt i gatene der. Det er egentlig ganske tomt egentlig med folk, for det er midt på natta. Og så ser jeg Linn og politimannen komme gåans. Så ser jeg de gå forbi Brotorvet. Og så ser jeg at de går sammen på brua. Det er en utarret selvopplevelse. Jeg ble kjempestresset. Jeg visste jo ikke hvor jeg skulle gjøre meg. Jeg visste egentlig ingenting. Jeg var jo der alene. Så tenker jeg at jeg må sikre det. For det er jo ikke mange timer til det forsvinner. Så jeg tar bildet med telefonen min. Og så kommer han vekteren ned på et tidspunkt, så jeg får han til å liksom passe på at ingen kommer inn her og ingen får gjort noe. Liksom. Og så løper jeg opp på en butikk inn på Brotorvet og kjøper en hel stabel med brenneseddel. Og kommer ned i det rommet igjen. Da. Og da blir jeg stoppet. For at inn der, da hadde han snakket med sjefen sin. Og jeg fikk ikke lov til å sitte og kikke på de videoene. Og måtte slette det hvis jeg hadde tatt bilder. Så jeg lot som at jeg slettet bildene. Det jeg visste var at politimannen var på jobb den helgen. Og at jeg ikke kunne ringe vanlig nummer til politiet. I frykt om at det kanskje skulle forsvinne. De beviser jeg hadde funnet, da. Det er få timer til opptakene slettes, og Tina vet at hun må handle raskt. Hun får tak i broren sin, og sammen blir de enige om å kjøre hjem til en annen politimann som de begge kjenner og stoler fullt på. Når vi viser ham bildet, så tar han kontakt med han som har etterforskningen. Og forteller hva som har kommet fram, da. Jeg jobbet parallelt med en annen sak, en drapsak. Og stort sett hele fredagen så satt jeg i avhør, et siktavhør i den drapsaken. Da jeg var ferdig i det avhøret, klokka var sånn 5:30 på kvelden, så ser jeg at det er en kollega som har ringt meg. Jeg prøver å ringe han opp igjen flere ganger, men han tar ikke telefonen. Og jeg tenker vel det at hvis det er noe viktig, så ringer han meg vel opp igjen. Så jeg reiser hjem, og det er bursdagen til sønnen min. Feirer den bursdagen, og jeg husker at når folk begynte å gå, så begynte det å være litt ut på kvelden, så ringer den kollegaen meg opp igjen og sier det at han er på Brotorvet. Jeg kommer bort og får først se en video fra en vinkel som viser at de går bort forbi Brotorvet kjøpesenter. Men det var også et annet kamera som hadde en annen vinkel, en annen retning. Som viser at de går ikke bare bort til kjøpesenteret, de går forbi kjøpesenteret, og de går forbi helt ned til Breviksbrua. Man kan også se at de går opp trappa til Breviksbrua og innover på Breviksbrua.
I det jeg fikk se videoen på videorommet på Brotorvet, så var det omtrent som, ja, som alt blod forsvant fra huet. Altså, du kjenner at det var helt sånn uvirkelig, rett og slett. Tommy gjør en runde rundt i området for å se om det kan være flere kameraer som kan ha fanget opp noe. De aller fleste kameraer de blir sletta etter 7 dager. Og jeg husker jeg bare rasa rundt i området for å kikke etter steder hvor det kunne være kameraer som var aktuelle da. Jeg tenkte, hvis vi oversetter dette her, hva annet kan vi oversette? Han finner ingenting og reiser til politistasjonen for å studere videoene fra Brotorvet. Kamera var jo ikke laget sånn for at du skulle kunne filme opp. Det var ikke det som var fokuset, for å si sånn. Så det her var ganske langt unna og ganske kornete. Men når jeg hadde sett på videoen flere ganger, så ser jeg også at det går en person tilbake. Og når jeg sammenlignet det med klesdraktene på de når de gikk oppover, så jeg det at det var mest sannsynligvis politimannen som kom tilbake. Og jeg ble kikkende for å se om Linn kom tilbake, og det gjorde hun ikke. Og da må jeg vel innrømme at det første som slo meg, er at kan han ha noe med dette her å gjøre? Kan han ha noe med dødsfallet å gjøre?